hva er det som skal skje her nå da? Jeg har ikke peiling. Det kommer nok folk som har litt greie på musikk. Vi har litt middagsmusikk og litt bakalau som bare sånn. Så det er tre voksne, godt voksne folk, også det meg og min fru. Hun har ikke peiling. Visste du det? Det jo en helt unik sjanse å hilse på folk på den måten, og slå av en prat. Man kommer jo helt tett innpå på en annen måte, i en helt annen atmosfære enn det man kan skape i en konsertsal. Folk blir veldig overrasket, og det er jo det aller morsomste. Men det er litt av skjermen, tenker jeg også. Det er det som gjør det også unikt og egentlig veldig flott i plakk, tenker jeg. Mye respons på en måte på det jeg spilte, så jeg fikk både tommler ned og jeg fikk yeah, kjempegøy. Jeg synes det fineste er å komme i kontakt med publikum. Veldig overrasket. Og så kom de, og så hørte jeg det artgift, og det har jeg akkurat hørt i forrige uke. Og så sier hun det til meg, ber meg gå ned og hente PC-en, sånn at kanskje vi kan klare å ordne noe sånn. Da hadde jeg allerede bestilt dette. Du hadde sett det? Sånn at jeg var ganske så negativ, at det var ikke så interessant for meg å drive på med artgift. Bacalhau!